Ja, det har kommet med der, og det har gått til noe sånt. Det er ungene som går på som er høy. Skal gå på? Høy. Ja, riktig. Det fjellet her, det har navnet etter, det er samme som for eksempel For å se det sånn, det har jeg lært av dere. Jeg tror at det er sånn, jeg har fått at den leder til plassen, jeg tror det er hele veien. Ja, og så når det er andre veien, så er det betalje. Ja, ja. Det er alt. Det er ikke dyrt. Ja, det er sånn. Det er sånn, det er sånn. Ja, men det er sånn. Bo i Alfredsen. En så der. Ja. Det er en fra Tallet. Det kan jeg si at den er nå. Den er merket. Ja, men det er det at vi har ikke noe ansvarsforhold på hvem som vil ikke holde merket. Dermed så garanterer vi ikke for det. Kan du gå opp på den? Ja. Kan du?
er veldig ja, det er faktisk det. Det er de har kølt på drømmene. Det var ikke rett i det. Det var ute. Det var renna. Det var ikke lurt. Jeg trodde det var renna, og det var veldig slatt. Men det er faktisk veldig kølt. Nei, det var ikke de der. Gud, så godt det er å puste. Ja, kjenn at du lever. Ja, det var det første at du ser. Nå er det så bikkig litt nå. Ja, men det er jo det beste. Ja, ja. Du blir ved på YouTube når jeg filmer ditt legg ut. Det er bare mindre, men jeg husker det. Litt mer grene av høyre. Jeg har gjort en diskusjon om det også. Det er en av grunnene at vi ikke fikk en stålmerke overalt. Ja, da må vi ha knall. Ja, det er jo det alt, ja. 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 Nei, det er etter familie og hans eier. Syster. De var på Søttberg, handlingen er noen. Nei, det er ikke noen der. Søttberg, jeg kan jo på Søttberg. Det var det så bedre å være. Ja. Nei, det står jo billigere, så går du der. Ja, så ser jeg der. Ja, det er livet. Vi er nesten der ute, så det begynner å skrå ned. Det er trygt, så det holder. Ikke du får vekk inn, og vi er i fannet. En dame som kom fra Fiskenes. Ja. Vi kjøller jorden. Ja. Ja, men så bra. Men nu är det dåligt.